Här ska vi se lite på ett program I Windows som heter Excel. Och Excel är ett program som brukas I matematik I ungdomsskolan bland annat. Det är ett regneark. Och regneark finns det flera av, men Excel är väl kanske det mest populära. Den versionen jag ser på här, det är Excel 2013. Men Excel 2010 är ganska lik Excel 2013, så... Och det är det som är på skoldatamaskinen. Hvis man ser på hvordan vinduet är byggt upp här, så är det ju byggt upp likadant som andra Office-program. Här står jag på hjem, och då har jag ju någonting här för att lima in och klippa ut och kopiera format och forskjellig sånt. Så har jag något för skrift. Då får justering av skrift eller celler. Och så kommer det en lite speciella ting, nämligen formatering av tal. Om vi går längre bort här så kommer vi till ting som vi kanske inte har varit bort I förr. Och när knappraden här, den är ju delt in sånt som de nyare Office-programmen är, så hvis jag trycker på sätta in där, så vill jag få upp något annat än I Word eller PowerPoint. Likadant så har du något för sidouppsatt, formler, data, så gjennom og visning. Men nu går vi bare tilbake til hjem igjen. Under denne knapperaden så finner du først et lite felt som forteller navnet til celler. Nu står jeg I celle A1, og den heter A1 fordi det A her oppe, og så det 1 her borte. Hvis jeg flytter markøren hit bort, så jeg da I celle D6, og det vil være markert her oppe. Som du ser så står det D6 der. Og likadant hvis jeg flytter meg hit bort, så jeg da I celle F3. Sånn. Og går jeg dit ned, så jeg I celle B14. Så hver celle, hver liten firkant inne I regnearket her, har sitt navn. Og det kan man bruke når man skal regne I et regneark. Så hver av de her små firkantene blir da kalt for en celle. Men cellene kan man jo kombinere. Sant? Hvis jeg skriver inn flere tall ned gjennom og I de rutene her, så får jeg et tallområde. Og da kan jeg jo, hvis jeg merker det området, så får jeg opp en liten firkant som går rundt alle de cellene som I det området. Og nå har jeg da merket cellene fra med B2 til B9. Men jeg kan også lage... større områder, sånn som her, fra B2 til C10. Og så kan jeg fortsette sånn som det her, for eksempel, fra B2 til G11. Så sånne områder får da på en måte sitt navn. Når man skal fortelle hva slags område det så bruker man kolon mellom navnet på de to cellene som avgrenser området. Så hvis jeg tar det her området bortover sånn, og skal fortelle hva slags område det så det da området fra B2 til F12, og det skriver man B2 kolon F12. Nå skal jeg skrive inn noen verdier I Excel her, som liksom skal være høyden til noen elever I en ungdomsskoleklasse. Det kan jo være at jeg helt på jorden jeg skriver inn de verdiene, men det var noe jeg funnet på. 152, 3, 55, 67, 172, 188, 166, 168, 177, og så fortsetter sånn. Det var ikke store karl, men allikevel. Her bare tilfeldige tall som jeg finner på I forbifarten. Sånn, og så fortsetter jeg her oppi.
Sånn, da har jeg fått passelig mange verdier inn I det her regnverket, og alle de verdiene da I et område som jeg har ganske god kontroll over. Det som kan være interessant når man holder på med statistikk, det å regne ut de tingene som man skal regne ut av I regneark I stedet for å regne dem for hand. Så det første man kanskje vil regne ut, det jo gjennomsnitt. Så vil man kanskje regne ut median. Og man vil regne ut variasjonsbredde. Sånn. Nå står bare det gjennomsnitt, median, variasjonsbredde. Excel har ikke regnet ut nå. Enda. For å få Excel til å regne ut noen ting, så må du skrive inn en formel, og en formel starter alltid med det her tegnet. Er lik. Og hvis jeg skal regne ut gjennomsnitt, så begynner jeg bare å skrive G, J, E, N. Så ser du at det kommer opp masse ord her I lista. Og det øverste ordet som står der, det gjennomsnitt. Så hvis jeg dobbeltklikker på det, så fyller den inn gjennomsnitt, og så sier den tall 1. Og den ute etter at jeg skal oppgi nå, det hvilke celler dataen som Excel skal regne gjennomsnittet av. Jo, de jo fra celle B3 til og med da skriver jeg kolon celle D10 og nå ser du at det dukker opp et område her som har en blå firkant rundt seg så jeg har skrevet en helt riktig cellenavn her jeg har fått akkurat med det området der dataen Hvis jeg nå trykker på parentes slutt, og så enter, så regner den ut gjennomsnittet av de verdiene. Da fikk jeg 165,333 I det uendelige. Vi skal se nærmere etterpå på hvordan vi kan få det der til å se litt finere ut. Det neste vi skal regne ut median, og... Det regner vi også ved hjelp av en funksjon, og den funksjonen starter alltid med er lik. Ikke smil, det sånn, ikke sånn. Er lik, og så skriver man medi. Og da vet Excel at det mediane ute etter, jeg dobbeltklikker på det ordet. Og så kan jeg skrive inn B3 kolon D10, men jeg litt lat, så jeg gidder ikke å skrive det, så jeg tar heller bare gå hit bort, så trykker jeg på den første cellen, så trekker jeg ut en firkant, sånn at jeg markerer de cellene som jeg skal regne ut medianen I. Og da ser du at det står der borte med litt lysblå skrift, B3 kolon D10, som om jeg skulle ha skrevet dem inn der. Så jeg trykker da bare på parentes slutt, og enter, og så får vi en median på 166,5. Det neste vi skal regne variasjonsbredde. Og variasjonsbredden det jo den største verdien I det her data- eller tallmaterialet, minus den minste verdien. Excel har ikke en egen funksjon for å regne ut variasjonsbredde. Så derfor må vi regne den ved å bruke to funksjoner. Og det vi da skriver, det lik, og så skriver vi størst. Størst. Altså den største verdien. I det her tallområdet, som jeg bare markerer med musa her. Tar fatt I den første cella, og så trekker jeg nedover. Parentes slutt. Da har vi den største verdien. Minus. Og så skal vi finne den minste verdien. Men I Excel så den minste verdien ikke... Da bruker man ikke formelen minst, men bare ordet min, min. Og så parentes slutt, parentes start. Og så foreslår den selv at jeg skal bruke samme område, men jeg merker av det, så jeg helt sikker. Parentes slutt, enter, og da får jeg 53. Så forskjellen mellom den største verdien og den minste verdien, det blir da... 53. Og til slutt nå så skal vi
sørge for at de her tallene ser litt ordentlig ut. Jeg vil ha det sånn at tallene som jeg regner ut her, de skal ha nøyaktig 2 decimaler. Og det kan jeg få til ganske enkelt ved å gå på tall her. Og trykke på tall. Jeg tok det fra den her. Eller du kan merke de cellene her og høyreklikke med musa og gå ned til formater celler her nede. Kanskje du ikke ser det, men det står der. Så når jeg trykker formater celler, så får jeg opp et vindu der jeg kan bestemme hva slags formatering det skal være på cellene. Så hvis jeg trykker standard der, så ser jeg at jeg får 165,33 i det uendelige, men det er ikke ute etter. Jeg er ute etter å formatere det som et tall. Så spør den hvor mange decimaler vil du ha? Jo, det kan jeg bestemme. Jeg kan ha 3, 2, 1, 0. Men vi holder oss til 2 her. Og da har jeg fått formatert tallet sånn som jeg vil. Ok. Og da har vi fått formatert tallene ganske fint der borte. Og jeg vil da gjenta hvordan man skriver inn de her tingene, gjennomsnitt, median, variasjonsbredde til slutt. Det skriver jeg her. Og for å skrive i Excel, sånn at ikke det du skriver blir til en formel, så trykker du først på en liten prikk her som står rett ved siden av Enter. Sånn. Og så skriver jeg inn «I like». Nå bruker jeg store bokstaver, fordi det Excel gjør også det. Gjennomsnitt. Og så, i dette tilfellet, så var det da fra celle B3. Ja, det ble det. Så må jeg B3, kolon. Og så gikk det til D10. Parenthes slutt. Det var gjennomsnittsformelen. Og medianformelen var jo like enkel. Husk på å trykke på den her hvis du skal skrive en formel inn, hvordan den skrives. Er lik. Og så median. Og så det cellområdet. B3 kolon D10. Så kanskje den vanskeligste formelen. Det var variasjonsbredde. Er lik. Størst. Så det cellområdet B3 kolon D10. Minus. Min. B3 kolon D10. Og vi skal skrive en sånn huskeregel bak den der, så vi vet hva den egentlig er. Det her er da variasjonsbredde. Nei, det var variasjons. For det er sånn du regner den ut. Det var da litt om funksjoner som du kan bruke i Excel for å regne statistikk. De som lurer på det, så finnes det jo en formel til som har med typetall å gjøre. Det er ikke noe du vil få bruk for på prøven. Kanskje du vil få bruk for det en eller annen gang. Og det er jo typetall. Og som du husker, så skriver man jo formla inn med er lik først. Men formelen for typetall i Excel er ikke typetall. Den er modus. Modus. Så merke området. Parentes. Slutt. Da får jeg 177. Så typetallet her, det er da 177. Og det kunne jeg vel egentlig ha. Jeg kan klippe det ut og sette det der borte. Rim det inn. Typetall. Oi, nå har vi
fortsatt store bokstav, den tar vi bort. Sånn. Så skriver jeg inn da, hvordan man skriver formel for type av modus. Glemt av store bokstav igjen. B3 kolon D10. Og det da formelen for type tall. Vær oppmerksom på at den der formelen for type tall, den vil ikke alltid virke sånn som den skal. Den vil ikke virke sånn at hvis du har to tall som type tall, så vil du få to tall til svar. Den vil enten gi et svar, eller ikke noe svar i det hele tatt. Det var nå litt om Excel og de formlene som du kan bruke der. Og de som har størst interesse, det er jo formlene for gjennomsnitt, median og variasjonsbredde som vi har her nede. Det var vel det jeg hadde å si her. Takk for oppmerksomheten.